løper, Ole Smurf, jeg løper! Kom igjen, Azrael, kom igjen nå! Gi opp, smurfer, jeg har dere denne gangen! Hjelp! Jeg tror vi klarte det, Ole Smurf! Ikke tenk, Kløne Smurf, løp! Kom igjen og løp, små blå beist! Jeg tar dere snart, veldig snart! Og gammel smurf, vi trodde Gargamel hadde oss denne gangen. Jeg håper ikke dette gir meg noen rynker. Gargamel har vært veldig ivrig det siste. Det var det tredje tilfellet på 2 dager. Jeg har tenkt litt, og livet hadde vært mye enklere hvis ikke Gargamel var så slem. Fra en smurf skal man høre det. Klønne smurf, jeg har det. Jeg vet akkurat hva vi kan gjøre. Gjør du? Jøssen, jeg visste lurer enn jeg trodde. No. 2 dråper dragemelk. 1 stekt edderkoppnekk. Dette er den vanskeligste trylledrikken jeg har smurfet. Den må være kraftig, men mild, for å gjøre Gargamel til en snill mann. Stakkars gammel smurf har jobbet til labben hele natten. Oi, det er jammen hardt å være leder. Endelig er den ferdig. Min beste trylledrikk, en personlighetsforbedrer for Gargamel. Ja! Jeg hater Gargamel. Å, gammel smurf, det er vidunderlig. Og så var det min idé, ikke sant, gammel smurf? Forsiktig. Å, kløne, vi ble helt våte. Jeg hater å være våt. Og du, smurfe min, alt det arbeidet. I stedet for en personlighetsforbedrer, har jeg smurfet en personlighetsforandrer. Jeg hater personlighetsforandrer også. Jeg vet ikke helt, jeg, smurfine. Jeg tror jeg liker det. Azrael? Azrael, jeg har en liten gave til deg. Møt min idiotsikre plan for å fange smurfene, herr Snapper. Nei, Snapper, du skal fange smurfer, ikke katter. Jeg håper denne motgiften virker, for faktisk så er det tomt for trylledrikk. Jeg hater personlig. Å, takk, og smurf. Mine kjære smurfer, jeg har arbeidet for hardt. Jeg trenger en hvil. Derfor så går jeg nå inn i en 3-dagers transe. Hvis det blir krise, så leser dere bare disse trylleordene høyt, og så vil jeg våkne. Og ellers så skal jeg ikke forstyrres. God natt, kjære smurfer. God natt, gammel smurf! Jeg synes gammel smurf har en god idé. Ja, vi har smurfet ganske hardt i det siste. Vent litt, smurfer. Ikke tro dere kan slappe av bare fordi gammel smurf er i transe. Arbeid før lek har jeg alltid sagt, og derfor vil jeg dele ut jobber til alle smurfene, slik at... Men for en frekkhet. Vel, jeg skal vise dem. Jeg holder rede på hva alle smurfene gjør eller ikke gjør, sånn at jeg kan si det til gammel smurf når han våkner. For at de ikke skal lese rapporten, skriver jeg kode. Hei, hva skriver du, glup smurf? Ha, det finner du snart ut, heftig smurf. Hva var det han skrev? Jeg vet ikke, men jeg liker det ikke. De har ikke hogget noe peisved. Det var vel likt seg. Vel, jeg vil ha det varmt i kveld, mens de fryser. For et rart brev. La meg se. Det er Glup Smurfs håndskrift, men det er en hemmelig kode. Hva han driver med? Ikke vet jeg hva han driver på med, men han har spionert på meg. Meg også. Kanskje vi burde spionere litt selv, og så finner vi ut hva som skjer. Ja, smurf det. Den er for stor. Jeg får finne en mindre en. Fortsatt litt stor. Jeg vet det må finnes en mindre en her et eller annet sted. Glup smurf har oppført seg så rart i det siste, smur smurf. Snuser rundt og legger seg opp i alle andre saker og skriver ting i kode. Hei, der er han jo! Ser ut som han lager en sti bort fra landsbyen.
eller til den? Jeg må finne noe som gir snapper lukten av smurfene. Hvis dere to lager mer bråk mens jeg er ute, så forvandler jeg dere til padder. Nå skal jeg ta klesvasken. Jeg vet gammel smurf vil bli stolt over at jeg er den eneste smurfen som gjør noe fornuftig. Nei, jeg kom med glupesmurf igjen. Uansett hva han gjør, så er det ikke noe godt. Og hva smurf skyr heftig smurf? Kan vi ikke bare spørre han da? Hei, glupesmurf. Hva er i sekken? Ikke noe som interesserer deg, klønesmurf. Kom igjen, la oss følge han. Da, hvis jeg fant noe som luktet smurf, men hva, hva, hva? Å, smurfe meg! Jeg glemte vaskebørsten jo! Se, der er sekken! Ja, men hvor er glupsmurf? Spiller ingen rolle. La oss se sekken. Åh, hva er det med meg? Noe smurfete, noe smurfete. Aha! Hva har vi her? Smurfeklær. Åh, dette er perfekt. Absolutt perfekt. Akkurat jeg trenger for å finne smurfelandsbyen. Åh, takk lille smurf for at du la det her. Så dere det, eller? Jeg kan ikke tro det. Glupsmurf la igjen noe til Gargamel. Noe som vil hjelpe ham med å finne landsbyen vår. Så det er det glupsmurfen har gjort. Han er partner med Gargamel. Vi er nødt til å vekke gammelsmurf, og det er fort! Å nei! Trilloren er vekk! Glupsmurfen har skylda! Gammelsmurf! Gammelsmurf! Vær så snill og våkne! Å, det nytter ikke! Hva gjør vi nå? Vi må smurfe dette problemet uten gammelsmurf! Men jeg vet ingenting om at Gargamel kommer til landsbyen! Jeg er uskyldig! Ja da, glupsmurf. Det sier dem alle. Vi kommer til å holde det her til gammelsmurf våkner opp. Jeg må rømme og bevise at jeg er uskyldig, men hvordan? Åh, hvis jeg bare kunne nå det vinduet. Åh, det må være noe her omkring. Snekkesmurfs katapult. Den burde jo holde. Nå trenger jeg bare en tau til å holde den nede. Det må være tau her omkring. Der! Sånn! Vent et øyeblikk! Døren var jo åpen! Store hjerner kan ikke holdes fengslet lenge. Vi har lett overalt, Heftesmurf! Let videre, vi må finne det! Hvis jeg finner trillordet først, kan jeg vekke Gammelsmurf og bevise at det ikke er Gargamels hjelper. Kom igjen, snapper og lukt på disse råttende fyllene, og finn de fæle smurfene til meg! Hjelp! Din dumme bikkje! Jeg skal forvandle deg til en vort! Det trillordet kan være hvor som helst! Underveis, smurf! Jeg jakter på større smurfer! Gargamel! Mjæsel! Det var nære på, altså! Gammelsmurfs trillord! En glupsmurf er vekk, han! Vekk! Han hjelper helt sikkert Gargamel med å finne oss. Kom igjen, smurfine! Vi må hente gammelsmurf og komme oss vekk. Dette bør virke, ellers er vi alle fortapt. Jeg leser dette som en siste sjanse. Gammelsmurf, våkn opp fra din... Stopp! Mer hold der! Dette her er helt sikkert Gargamels trillord, ikke sant? Feil, det er... Gargamel! Jeg leser dette som en siste sjanse. Gammelsmurf, våkn opp fra din transe. Glupsmurf, heftesmurf. Gammelsmurf, du er våken. Jeg sa det, men nei, du vil ikke høre. Hva i smurfen er det som skjer der ute? Gargamel! Snapper, kom tilbake hit. Det er smurfer jeg vil ha, ikke Azrael. Hva skal vi gjøre, gammelsmurf? Vet ikke, smurfine. Vent litt. Kanskje den ubrukelige blandingen ikke er så ubrukelig likevel, men jeg trenger deres hjelp. Kom til Gargamel, små blå beist! Nei, Azrael kan ikke fange meg, altså!
Tefti Smurf, klar, ferdig. Nei, nei, Azrael kan ikke ta meg. Ah. Hva var det som skjedde? Og hvorfor ser jeg ut som en med en katt? Vent, Snapper! Jeg er ikke det du tror jeg er! Stopp! Stopp, ditt dumme bæst! Jeg er din herre! Blandingen fordamper snart, og da vil stakkars Snapper lære at ting er ikke alltid det de gir seg ut for å være. Ja, det fant vi jammen ut i dag. Beklager at vi misforstod Glubbsmurf. Ja, beklager at vi misforstod Glubbsmurf. Vel, det burde dere være. Ikke bare var det utilgivelig, men det kommer til å bli skrevet opp på denne listen over negative ting som fører til at jeg... Vel, ting er i hvert fall normal igjen.